I Norge er det 10 000 politifolk til å passe på 5 millioner mennesker. Er politisk nødtelefon? Hvor er du? Ja, det er mottatt. Vi kjører utrykning. Hvordan er det egentlig å være en av disse som har fått i oppgave å passe på oss? 07, Sierra 3-en. Vi ønsker en ambulanse til stede. Vi har fått en unik tilgang til hele Vest politidistrikt. Vi er med der det skjer, og slipper inn der de vanskelige beslutningene tas. Beslutninger med ett mål for øye. Å holde deg og meg trygge. Politiet er på vei.